Det var så sykt det var, realistisk. Det var utrolig realistisk. Jeg synes det var ganske kult. Veldig sånn skremmende ish. Det var en veldig kul forestilling. Det veldig spennende at i stedet for at det en hovedrolle som man skal kjenne seg inn i og som man skal følge, så det veldig mange ulike karakterer som alle har noe spennende ved seg. Så jeg tror hvem som helst kunne kjenne seg veldig igjen i, i alle de forskjellige karakterene. Det veldig spennende. Det jo som å være på en teaterprøve. Jeg skvatt et par ganger da. Man kan jo tenke over liksom, hva som den ekte virkeligheten og hva som... Man på en måte lager eller som en illusion som de bruker i dette stykket her. Jeg synes folk burde se forestillingen fordi det er veldig nytt, det veldig nyskapende. Jeg tror ikke jeg har sett en forestilling som seksuelle søkere en forfatter før, fordi det er så fritt, formen så fri, og du får et innblikk i hvordan nasjonalteater funker, men også det å sette opp et seriøst stykke da, og følge med på den veldig sånn, modernistiske temaen, da, så det veldig interessant. Og så det en veldig morsom forestilling, det en veldig fin forestilling, og den spilt av utrolig flinke skuespillere. Som bare gjenspeiler alle mulige forskjellige følelser og alt mulig. Og ja, det en veldig, veldig fin forestilling. Det vil jeg si. Vart å se. Dritkul.